Velkommen, Gro. Takk. Som hun sa, jeg gleder meg til dette lenge. Jeg tenkte jeg bare skulle ta en liten sånn innledning først til deg og litt til science fiction da. 60 pluss bøker har du gitt ut. Oi. Debuterte for 35 år siden med Audiens, en diktsamling. Og to ord jeg tenker på når jeg leser dine bøker, uavhengig av sjanger og sånn. Det er undring og det er alvor. Og den vekslingen frem og tilbake, kanskje mellom de to. Altså, Gro har skrevet, det er nesten ikke en sjanger du har ikke vært innom, men det er mest av barnebøkene vi kjenner deg for, diktene og prosaen for voksne. Og i dem er det som om det er en, disse er verdener der nesten alt er mulig, i alle fall i språket. I diktene kan du bare bevege deg frem og tilbake mellom begreper og tankeverdener. Mens det da i mange av barnebøkene så er det de er ofte tematiske. Og da kommer det et alvor inn, og så har, finner du da de rommene som kan åpne noe opp for de menneskene. Men i dag skal vi snakke om romanen 12 lysår og science fiction, men også oppsummere litt da, med å se på lyrikken underveis. Litt om science fiction i Norge. Altså, det har lenge vært forbundet først og fremst med Bing og Bringsværd, som var med på å introdusere nesten alt som er mulig og alt som er mulig å oppdrive av science fiction på den tiden. Og sjangeren, det er jo mange sjanger, men vi kaller den sjanger her, science fiction oppfattes av enkelte fortsatt som noe liksom undergrunns, noe for geeks og dorks og sånn. Sånn som meg. Men jeg gikk inn og så på altså de 7 av de 10 filmene som har tjent mest penger i verden, har science fiction elementer i seg. Og det er selvfølgelig en del Marvel-filmer, det er Star Wars, det er de som har liksom romopera elementer ved seg. Og så må man heller ikke glemme at science fiction har alltid vært der. Gert Nygaards har holdt på lenge, Jan Kjærstad har vært innom Knut Fallbakken med U-år, og så videre, og så videre. Og som du og jeg snakket om før i dag, så har det vært en boom nylig med yngre forfattere som utforsker det nå senest da i denne her. En strek gjennom tyngdekraften, som en antologi gitt ut på Solium forlag, som du snakket entusiastisk om. Men Gro, hva er science fiction for deg? Jo, det er jo egentlig litt vanskelig akkurat det der med begrepet. Det er mange som reagerer litt negativt på begrepet science fiction. Da er det liksom, jeg håper å si sånn, nei takk, at man blir veldig fort redd for at det er ikke noe for meg. Og veldig ofte kvinnelige lesere synes science fiction, det er liksom, nei, det er ikke noe for oss på en måte. Men det er et så stort område. Og for meg vil jeg tenke at det med framtidsfabler, det er, synes jeg, er et bedre ord da. Men science fiction er jo så etablert som sjanger, men det med framtidsfabler, det som vi snakket litt om i forkant her, det med ideer, prøve ut ideer, det å spekulere på bakgrunn av vitenskapelig, kanskje mulig, det å prøve ut etiske, eksistensielle og moralske spørsmål i forhold til en annen alternativ verden, utopi, dystopi, i forhold til det. Det synes jeg er kjempespennende. Så jeg er sånn skikkelig science fiction-nerd selv, og har egentlig vært det nesten alltid da. Bringsværd og Bing, de har dette begrepet fabelprosa. Kommer det litt nærmere hva du synes er interessant her? Men fabelprosa, det synes jeg, jeg er veldig opptatt av fantasy. Jeg liker veldig godt fantasy også. Men fabelprosa synes jeg peker mer mot fantasy. Mens framtidsfabler, det synes jeg ligger litt nærmere det med science fiction da. For det er noe med fabel, altså det kan, da tenker jeg nesten mytologi eller eventyr. Det trenger ikke ha noe med vitenskap eller framtidsmuligheter eller alternative verdener på samme måte å gjøre. Så det er akkurat det der med begrepet. Det handler litt om hva er det egentlig vi har lyst til å drive med. Altså de som skriver science fiction for eksempel, eller de som leser science fiction.
hva slags begrep er vi ute etter, eller hva leter vi etter i sjangeren? Og da er det nok noen som science fiction, altså nei, ikke det, og fabelprosa, nei, ikke det, altså veldig fantasy, mens altså, vi prøver liksom å definere et lite område da, som ikke er så lett å sette ord på, kanskje. Men kanskje vi skal bare bevege oss videre til selve boka da, og snakke litt om handlingen, ja. Og hva slags bok 12 lysår egentlig er. Den begynner langt, langt bakover i tid, med en sånn superenkel scene, og så beveger den seg gjennom forskjellige tablåer, kan du si da, med Laika, hun Laika dukker opp og litt sånn, helt frem til vi treffer da Vera, som er bokas hovedperson. Og hva slags person er Vera? Hvem er dette? Hun er egentlig helt vanlig. På en måte så kunne hun vært meg litt, det vil si litt mer intelligent, litt mer forsker, litt mer naturvitenskapelig basert, men med den bakgrunnen hennes og med den interessen hennes, så ser jeg for meg at jeg kunne hatt en sånn, ja, et sånt fokus da. Faren min, sånn som faren til Vera, var jo over gjennomsnittlig interessert i romfart, og jeg og faren min og moren min, vi så oppskytingen av Apollo 13, og han lagde sånne scrapbooks med Apollo, alle Apollo-oppskytingene, og det var liksom, det var hans store særinteresse, det var romfart. Og han hadde en bestekompis, det var Erik Tandberg, som er liksom Norges romfartsstemme. Så jeg er oppvokst med på en måte en sånn filleonkel da, Erik Tandberg, som snakket om verdensrommet, om planeter, om muligheter. Og jeg er oppvokst i optimismens tid. Altså nå er vi kanskje litt sånn mer pessimistiske på mange kanter, men da alt var mulig. Og det var jo vanlig da når jeg vokste opp å tro at ja, vi kommer jo til å reise til månen og Mars, alle sammen, alle som ville det. Ferie til Mars, det ville være helt naturlig. Dra til Utah i stedet da. Ja, ja. Med røde steiner. Ja. Men i den boka, altså Vera blir etter hvert tatt opp i et sånn romfartsprogram, får man kalle det, og så begynner virkeligheten å sive inn litt. Og det er veldig mange gjenkjennelige ting. Den kom mellom USA og Kina, som har tilspisset seg, hvor da Kina har egentlig en sterkere rolle enn USA. Og det er en pandemi, det er noe av bakteppet. En ny pandemi, og det henvises da til covid-pandemien for lenge siden og sånn. Hva slags verden er det som er i ferd med å utvikle seg her, og hvorfor skal de ut i rommet? Og hvor skal de? Ja, den pandemien er mer alvorlig. Altså, nå var jo koronapandemien alvorlig nok på et tidspunkt, men denne her er sånn som går på betennelse i hjernen. Det er ikke noe som er så enkelt å overleve, og overleve på en ok måte. Det er enda mer dramatisk da. Og den er også enda mer smittsom, slik at det blir en framskynding av den oppskytingen som får dem ut i rommet, på en måte, at det er en flukt også da. Samtidig så er det en veldig nøye og langvarig planlagt reise, og et samarbeid som enda ikke er mulig mellom Kina og USA, fordi at det er veldig kalde fronter. Kina har en annen etisk holdning til for eksempel romsøppel, som gjør at ja, det er faktisk sånne bestemmelser om at USA ikke har lov til å arbeide med Kina romfartsmessig på grunn av holdninger og etikk og forsøpling av rommet. Men da går man faktisk sammen om å lage et felles prosjekt for å kunne se hva er det mulig å få til. Menneskelig går det an å finne et sted å bo, et annet sted enn her. Så det har jo på en måte et romprogram hvor det skal sendes opp flere raketter da, etter hvert. Her er vi allerede inne på noe som kjennetegner denne boka. Det er veldig mange fakta her. Altså det er en veldig sånn virkelighetstro, romreise, dette. Først drar de ut til Mongolia, og da er det pandemi der ute, og det er fullstendig lockdown på dette stedet. Så de er på sett og vis allerede alene før de reiser ut igjen. Og så kommer de inn i det jeg ofte kaller ubåten. Det er en sånn klassisk sånn romfart, eller sånn romeventyr,
grep å ha et romskip som, hvor man ikke har så store bevegelsesmuligheter. Alien er kanskje det mest kjente da, hvor man bruker det for å dyrke skrekk og uro. Men her så fokuserer du veldig ofte på de enkle tingene som altså, gjøre månene gjennom flere ti år før de skal nå denne planeten. Hvorfor var du så opptatt av å dvele ved de tingene der? Det er jo hverdag der også. Og egentlig så startet det som en skrivekursoppgave, hvor jeg da sa til, altså forankring, vi må ha forankring i et miljø, og det miljøet trenger ikke være kjøkkenet og oppvaskmaskinen og sunlight og alle disse tingene som er i hverdagen, voksduken og brødsmulene. Det kan plassere det i en, ja, på et romskip for eksempel. Og da tenkte jeg, ja, ok, da plasserer jeg den historien min, hverdagshistorien min, egentlig på et romskip da. Mm. Men selvfølgelig, det var en kjempestor jobb med de vitenskapelige faktaene. Det skulle være så troverdig som mulig, ville jeg. Og jeg fikk veldig, veldig god hjelp av Øyvind Gulbrandsen, som er en av de fremste innenfor romfartsmiljøet i Norge. Men også Maria Berdal, som er EUs romfartsekspert, som er norsk, og hun også var konsulent og hjalp meg med å rette opp en del unøyaktigheter, slik at det skal være nesten mulig. Nei, for noe av det interessante her er at det er ingen sånn tydelige antagonister, altså mange av de tingene man kjenner igjen fra mange, i hvert fall science fiction filmer av Hollywood-typen, de grepene dukker opp. Altså, Darren er en figur som er litt sånn, man blir litt sånn urolig å lese om han, men så forventer jeg, ok, nå kommer det et eller annet ut av han sprettene, men så skjer ikke det. Så konflikten er en annen. Og hva slags konflikt er det for Vera på denne lange ferden? Det er jo vanskelig å bo sammen, og de må jo av og til ta sånne litt lange perioder med torpor da, altså man går ned i dvalelignende tilstand. Spesielt noen ganger så blir konfliktnivået så stort, og da er det en slags flukt også. Men det som er hovedskurken, det er jo situasjonen, det er verdensrommet, det er den forferdelig lange reisen, det er umuligheten av prosjektet, det er begrensningene av hverdagen da, som er skurken, altså som man slåss mot, som man er opp mot i konfliktsammenheng. Men hva slags mennesker er disse hun reiser med? Ja, altså det, jeg har jo forsøkt å lage noen mennesker hvor det er allianser og hvor det er friksjon, hvor det er ubehag og hvor det er underliggende fare, underliggende forelskelse, vennskap og respekt på forskjellige plan og i forhold til forskjellige mennesker. Men selv om man er ganske, altså det, man skal jo være ganske, som gruppe har man bodd sammen i kanskje et år i forkant, det er liksom det å bli sammenføyd, det er jo egentlig noe som i filmer veldig sjelden er fundert da, det at det kommer sammen fem helt ulike folk som ikke har møtt hverandre før, og så oppstår det masse konflikter ganske fort i filmen. Ja, han ene er spontan, han andre er kjedelig, ja, han tredje er petimeter, det er litt sånn, ja. Og så kjenner man ikke hverandre, men egentlig i alle sånne romprosjekter så er det et team som har kjent hverandre over lang tid, og hvis det er gnisninger, så skal det egentlig ikke har lov til å reise. Det er i utgangspunktet et veldig bra, veldig dårlig opplegg å være så overgitt til hverandre. Men selvfølgelig, man skjuler ting, og så ender man opp med konflikter, og det gjør man jo uansett. Man ender opp med konflikter når det er mennesker sammen. Hvor mye spilte den opplevelsen av pandemi inn i selve skriveprosessen? For det er en klaustrofobisk stemning her, så satt i det romskipet. Mesteparten av handlingen er der. Det er jo i romskipet, ja. Pandemien hos oss, korona hos oss. Ja, det var det jeg tenkte på, ja.
Nei, det, på en måte så fikk jeg veldig, det er jo blitt en egen sånn periode med koronalitteratur. Plutselig så kommer det fryktelig mye mer manus til forlag. Folk har tid til å skrive. Sånn var det med meg også. Jeg, vanligvis så skriver jeg tynne diktsamlinger. Her, og den har jo vært mye tykkere, og jeg fikk veldig fin hjelp av Kari da, til å stryke ned. Vi strøk ned veldig mye, og jeg var veldig, veldig takknemlig for hver gang hun tok sånn stor strek over hele siden. Det var veldig, veldig lettelse. Men jeg hadde egentlig god tid til å skrive da. Jeg slapp å reise rundt på diverse jobber og kunne egentlig fordype meg. Den har denne fascinerende følelsen av å være fullstendig innelåst, og samtidig er den ekspansiv ja. Og i bevegelse hele tiden. Da. Men på en veldig sakte måte. Ja. Det er veldig sånn skritt for skritt ut i, altså på vei mot denne planeten. Kan vi høre deg lese litt? Ja, men jeg synes også det var fryktelig gøy å skrive den. Det var kjempegøy. Skal vi se, da tar vi den der, skal jeg ta litt av den avreisen også, begynne der, eller skal vi ta de tingene som du foreslo? Jeg tror vi tar avreisen, ja. Begynne med avreisen først. Ja. Ja, jeg synes forslagene mine var gode, men de var ikke så gode som dine. Ja, men så kan vi ta de andre etterpå, hvis det er til. Ja, jeg har noen spørsmål om dem, nemlig. Så, ja. Ja. Men vi begynner med action. Ok. Ja. Stemmen til Tai Yang over høyttaleren. Han kunngjorde at alt var klart og begynte nedtellingen fra 100. Hvorfor 100, tenkte jeg? Hvorfor ikke bare 60, eller bare, enda bedre bare 10? Få dette unnagjort, hvorfor hale det ut slik? Jeg strammet musklene slik jeg hadde lært. Lukk, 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 visket jeg til meg selv, og lukket muskulaturen, spente meg. Knoklene knoklet seg, musklene musklet seg, nakken nakket seg. Fra 60 og nedover kom suget sterkere. Jeg var ikke forberedt på dette, til tross for alle timene, all treningen. Jeg kjente nå at jeg ikke var godt nok forberedt. Jeg var ikke ordentlig klar. Jeg ville ikke dette, ønsket å stoppe. Følelsen som barn å være på vei oppover, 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 oppover i en berg- og dalbane. Dette skjer ikke, tenkte jeg. Det skjer ikke. Plutselig begynte jeg å be til en Gud jeg ikke trodde på. Kjære Gud, ba jeg. Lukket øynene. Jeg var ikke redd, bare kvalm. Strammet armer, skuldre, mage enda mer, og da hovedmotoren tente 6 sekunder. Før løftet føltes det som om jeg hadde vært inne i et jordskjelv. Skjønte det hadde jeg aldri vært før, men det måtte ligne på dette, denne dype rumlingen, buldringen, ristingen, dirringen, braket, brølet, stormen da hovedmotoren kom inn i full kraft. Rakettforsterkeren antente, ga meg et massivt spark i ryggen da de sprengte skipet vårt opp fra bakken, opp i lufta. Det voldsomme støtet brølte rundt oss mens vi akselererte, rippet gjennom den nedre atmosfæren med fullt eksplosivt trøkk. Vi ble presset bakover, nedover i setene. Eksplosjonen rev i oss. Det var ikke som på øvelsene. Det lignet ikke sentrifuga eller opplevelsen av G-kraften i simulatoren. Jeg tror jeg ropte. Jeg tror jeg skrek. Jeg så verdiene stige på måleren for G-kraften. 3G, 4G, 5G. Nå dør jeg, tenkte jeg. Fargene forsvant. Jeg så i grått. Vidden på synsfeltet snevret seg inn. 6G. Jeg fikk tunnelsyn. Jeg kjente at jeg begynte å glippe. Alt dette var normalt. Alt dette skulle jeg klare. Det var ikke farlig høyt. Jeg hadde klart høyere i øvelsene, og trykket skulle synke snart når som helst. Men det gjorde ikke det. Trykket sank ikke. Det er for høyt, tenkte jeg. Det er for høyt. For lenge, tenkte jeg. Jeg strammet musklene enda mer, det suste i ørene, og jeg tviholdt meg fast i armlene, jeg klorte meg fast. På rundt 45 sekunder strupet motoren ned for å redusere belastningene på skyttelens struktur. Mens vi gikk inn i maksimalt dynamisk trykk, og så åpnet motoren i halsen seg igjen, brølte ut i fullt skiv med skriket fra glidestrømmen utenfor hørbar, lyden av et voldsomt raseri i den enorme kraften som nå var løslatt. 2 minutter etter skrillet de tomme boosterne av den eksterne tanken med et smell som gjorde oss alle døve i noen sekunder. Eksplosjonen fortsatte å presse oss oppover, og jeg strammet musklene for neste trinn. Dette neste rykket som skulle sende oss opp i parkeringsbane i en enda høyere fart enn det som noen gang har gjort tidligere på noe romskip. Og plutselig var det stille. Stille.
sveve, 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 svevepust og vektløshet. Jeg kjente vektløsheten selv om jeg var spent fast, kjente mangelen på vekt og tyngde. Trykket var borte, ristingen borte. Det var så stille. Jeg hikstet, hevet i pusten. Hodet mitt verket som ville helvete, tårene kom. Jeg kunne puste igjen, jeg var ikke død. Men jeg var kvalm, forferdelig kvalm. Som om jeg var fyllesjuk, jeg svelget og svelget, ville ikke kaste opp. Vi var i parkeringsbanen rundt jorda nå, den midlertidige banen for etterfyllingen. Nå skulle vi bare dokke på tankskipene som ventet på oss, fylle på tankene, tre runder rundt jorda, og så slynges videre. Ja, vi stopper der. Ja, eller det fortsetter da litt. Det er jo bare midt i boka. Ja, ja. Men det interessante med den passasjen jeg hører nå da, når vi leser, det er den veldig... Hun er veldig var for sansene sine, Vera. Hun er veldig opptatt av det. På et tidspunkt så feller hun eller en annen en tåre i en annen scene, og så tenker hun, vi må spare på vann. Ja. Så kommer den logiske, for det er en del av opplegget her, da. Alt ja. Må spares på. Og tilsvarende da i en del, for de skal jo få barn på den reisen. Og det er noen interessante konstellasjoner der. For hun begynner etter hvert å henvende seg til du, som denne fortellingen egentlig er til. Kan du fortelle litt om denne personen? Dette duet, ja, det er egentlig kapteinen. Og kapteinen i utgangspunktet, så liker hun ikke ham særlig. Ingen liker ham helt. Han er flink, han er trygg, han er sikker, men han er kjedelig, litt kjedelig type. Så viser det seg egentlig at gradvis så setter hun mer og mer pris på ham. Det var ikke så mange mann å velge mellom. Og det vokser fram noe som kan ligne på og aksept da, etter hvert. Og etter aksepten så blir det nærmere og nærmere. Men dette her er jo på en måte et slags mellomting mellom en reise til et mål og en generasjonsskip. Generasjonsskip, det vil si at de forutsetter at man skal da få barn som skal fullføre reisen, hvis ikke de voksne overlever. Slik at det er på en måte menneskehet på vei, da, som skal forplante seg, og at det ligger litt i korta, at det skal gjøres, selv om man kanskje ikke har et romantisk forhold. Men hun får et romantisk forhold, og det da dette duet blir til et du, da. Før det så var det en han. disse barna vokser... Avstand i tid og rom preger jo hele denne reisen, for dette er en reell, altså vitenskapelig kontrollert av dine rådgivere. Og når de kommer lengst unna, så er det 12 år da, 12 lysår, ja, fra et signal sendes fra jorda til dette når dem, Løytens spe, ja. Og noen kan ha dødd, hele jordkloden kan ha forsvunnet, de vet ingenting. Nei. Men jeg tenker veldig mye på disse barna og den der enorme ensomheten deres og hva slags verden de vokser opp i. Er det der barnelitteraturen din siver litt inn i fortellingen? Ja, jeg synes jo det er veldig interessant. Disse barna kjenner jo ikke noe annet, for dem er det helt naturlig. De vet ikke hva de skal savne, og de vet ikke hvordan et vanlig liv skal være. Det å gå med sko, for eksempel, de har jo de aldri gjort før. De går jo med disse sklisokkene inne. Og det å gå i gress, det å klatre i trær, det finnes jo ikke noe sånt da, der inne i dette litt sånn sterile miljøet, hvor hver eneste vanndråpe må tas vare på. Og det er krise. Altså, alt av håndkler, alt, da må man ligge til, håper å si avrenning, eller de suger ut hver eneste bitte lille dråpe for å ta vare på det vannet. Det er, og det skal resirkuleres og resirkuleres, om igjen og om igjen og om igjen. Men Edvard, han følger ikke alltid protokoll med det vannet. Nei, plutselig har han begynt. Nei, han gjør ikke det. Jeg avskjører ting litt her og der, men det er fordi jeg opplever jo at det er jo ikke de store plottmessige vendingene som er viktigst i denne boka. Neida. Og noe som slo meg mens jeg leste den nå sist, og det var vel for tredje gangen og sånt, det var at
I veldig mye science fiction, vi snakket om det tidligere, innledningsvis her, at, så handler det om store ideer, enorme sånn, hva skjer hvis... Ja, Children of Men-filmen er veldig typisk da. Altså, ingen kan få barn lenger. Hva slags samfunn skapes da, når ingen ser et barn lenger? Her virker det som det er da de mellommenneskelige relasjonene, og de helt alminnelige, som er den store ideen. Oppfatter du det slik selv? Var det det du ville få til? Det er ikke så oppfinnsomt egentlig. Altså, det er helt vanlig hverdag. Vanlige menneskelige relasjoner. Anger, skam, uro, bekymring. Det er helt, helt grunnleggende menneskelige. Det var egentlig altså, ideen, hvis man skulle tenke idé, det var egentlig å sette dette her inn i en annen sammenheng da, og se hva som skjer da, hvis det blir på en måte et slags lite lukket rom. Og det er jo det med troper, dette her er jo en trope, altså båten, skipet, ubåten, romskipet, at det er en trope, det lukkede rom, og hva som utvikler seg da. Og det er jo ikke heldig psykologisk da. Det er nok noen som går føyka litt sånn psykisk. Men Vera, hun finner jo kanskje en form for, ikke bare glede, men en forløsning i de små øyeblikkene. Hun er stadig vekk, også som gammel. Hun er noe 80 når de kommer frem. Hun finner glede i de små, sanselige øyeblikkene, eller et eller annet som hun oppdager utenfor vinduet. Jeg fant en scene her som jeg hadde lyst til at du skulle lese, nemlig. Det er et godt stykke ute. Det var mest bare for å høre litt på språket. Det er dag 18 på side 5 eller 12, 13. Denne. Det var den der ja, nettopp. Skal vi se. Jeg kan kanskje nevne at dette er når de har kommet til den andre planeten da. Og hvor det har vært ganske tørt. Og så kommer det regn. Den der, tenker jeg. Der, nettopp. Skal vi se en beklager. Dag 1, ja. Der har vi en. Og så skal vi se. Da... Du kan egentlig bare låne den. Der, ja, det kan jeg. Ja, det kan jeg. Dag 18. Ja. Å stå i åpningen og lytte til regnet. Å stå og lytte. Det var en sang i regnet. En humming, en nynning. En gråt, planeten som gråt, og regnet sang. Å stå og lytte til sangen, og det regnet gjennom meg, det regnet i meg. Jeg var et hus av glass, og regnet rullet gjennom meg, og ut uten å knuse, uten å lage en eneste sprekk. Stå i åpningen og lytte til planeten. Det var planetens egen stemme, og jeg lyttet til planetens munn, og planeten hvisket i meg. Vær varsom, visket den. Det var kjempefint. Takk. Noe av grunnen til at jeg løftet den fram, er at det kunne ha vært et dikt i en Gro Dahle samling. Og det slår meg av og til, for Vera leser, hun er norsk, det har vi kanskje glemt å nevne, og leser Tone Hødnebø tilfeldigvis, jeg vet ikke hvor det kom fra. Nei, det er min favoritt, Tone. Olav Hauge, altså, hun har disse sitatene opp i hodet. Men samtidig så er hun en vitenskapsperson. Men dette med det lyriske, det går igjen i alt du skriver. Det er en sånn Gro Dahlesk språk som jeg kjenner igjen med en gang. Da. Og du debuterte som lyriker. Det var sin første bok, er det igjen, siden 1987, var det vel? Noe sånt. Ja. Hvorfor begynte litteraturen der for deg? Det var for at jeg ikke fikk til å skrive noe annet. Det var egentlig en nødløsning. Jeg kom inn på forfatterstudiet med roman. Det var romaner jeg skrev, av prosa jeg skrev, det var noveller og fortellinger. Og jeg hadde en lang roman som jeg da kom inn på forfatterstudiet med, og Eldre Lunden, som var min lærer, altså den fantastiske dikteren Eldre Lunden, hun sa, kast det og begynn på nytt.
Og hver gang jeg leverte noe mer prosa, så var det kast og begynte på nytt, kast og begynte på nytt. Det var enormt mye jeg skrev, og det var ja, i hvert fall kanskje 18 ganger jeg hørte kastet og begynte på nytt. Og så, men så snublet jeg over disse diktene. Jeg hadde egentlig ikke så mye forhold til dikt, og egentlig tror jeg det kan være en fordel, i hvert fall var det det for meg. Jeg hadde ikke noe å leve opp til i forhold til dikt. Med romaner så skulle liksom, da hadde jeg liksom mange idealer. Jeg skulle skrive som Dostojevskij, eller jeg skulle liksom skrive som Kjartan Fløgstad, eller jeg hadde veldig mange sånne høye idealer ja. om hvordan jeg skulle skrive. Men dikt så hadde jeg egentlig ikke lest noe særlig. Jeg visste ikke helt hva dikt var nærmest. Så da hun sa at ja, her skal du begynne, i dette tullet her. Men husker du den opplevelsen av også, hvordan disse diktene utformet seg? Og var det en lettelse på et vis da? Ja, det var en lettelse når hun pekte og sa det her du skal begynne, men det var egentlig en oppgave vi hadde hatt i teorien da, modernismen, surrealismens metode med friskrift, og da skulle vi levere noen tekster basert på surrealistisk metode. Og så hadde jeg sittet og skrive, og det tok meg veldig, den friskriften. Så at jeg satt og skrev, og skrev, og skrev, og jeg skrev jeg håper å si, kanskje 100 sider på en uke for hånd. Det var ikke så mye som sto på hver side, det var jo bare kaos. Men jeg hentet disse små bitene ut av dette kaoset, og så mistet jeg håpet når jeg skulle levere det. Det var ikke sånn at jeg følte at dette her var fint, nå løsnet det. Det var mer sånn at nei, dette funket ikke heller. Og i stedet for å si at jeg ventet på at hun skulle si kast og begynne på nytt, så kastet jeg det. Men så fant hun det. Hun fant det i søppelkassa for papirinnsamling ved siden av kopimaskinen. Det er som tatt ut av en film. Alle sånne skriveskolescener er jo akkurat sånn. Ja. Nei, det er sant. Ja, det er det. Ja. Så, men sånn var det i hvert fall. Og så sa han at dette her skal du begynne da. Ja, så ble det. Da hadde jeg egentlig alt jeg trengte til den første diktsamlingen. Og da gikk jeg til Kaplan. Da gikk jeg til alle forlagene. På Kaplan traff jeg en veldig, veldig hyggelig mann med en pipe. Det var Per Glad, som nå er død. Men han tok seg tid til denne forvirrede unge jenta som sto der med konflutten og ikke visste helt hva jeg skulle gjøre med det. Og han hadde tid, ja, hva er det du driver med? Hva er det du har skrevet for noe her da? Og han satte seg ned med meg. Han var redaksjonssjef, tror jeg da. Og bare det at redaksjonssjef, setter seg ned med noen som tilfeldigvis kommer innom et forlag med en konflutt, og snakker alvorlig og ordentlig og fint. Så da valgte jeg Kaplan på grunn av Per Glad. Disse diktene dine, de er, altså, du har enkeltdikt som kan leses for seg, men de inngår nesten alltid i sykluser. Ja. Det er nesten alltid noen symboler som går igjen, i dette tilfellet snakker vi om paven og sånn, og de tre første har veldig mye sånn, ja, en del sånn religionssymbolikk. Ja. Audiens, paven, personen, ja. Altså Linnea-personen heter den tredje samlingen. Ja. Hvor kommer det fra? Hva betyr det? Jeg studerte religionshistorie i flere år. Jeg synes det var kjempegøy. Jeg var ikke religiøs, jeg hadde ikke noen religion selv, men jeg synes det var så veldig gøy å lese om religioner og lære hvor religionene kom fra. Og sånn sett så synes jeg så var det en del av friskriften. Det bare kom fordi at det var en del av det kaoset i hodet. Så bare kom det. Så det var, jeg hadde ikke tenkt å skrive om noen pave. Men han bare plutselig dukket opp. Det var mye rart også. Ja, det var veldig mye rart. Det var veldig mye rart. Og han var en av de rare tingene. Jeg hadde, ja, hva kan jeg bruke han til liksom? Men ja, da lot jeg han være der da. Men når du først begynner med et tema, så kan det ofte komme fra ja, noe, om ikke sårt, i hvert fall noe som du har opplevd selv da. Og samlingen Søster er jo en sånn. Ja. Hvor du har ideen om, jeg har ikke hatt en søster, så ja. Ja. Kan du fortelle litt om den samlingen, og ja, hvordan den begynte? Jeg er jo enebarn selv, og jeg vet ikke hvordan det er å ha søster.
og, eller bror for den saks skyld. Så at, ikke det at jeg savnet det, jeg har ikke savnet det i det hele tatt. Egentlig på mange tidspunkt så har jeg liksom gudskjelov at jeg ikke har en søster. Jeg har liksom mange ganger tenkt at de hadde vært slitsomt. Så der, men jeg har vært litt fascinert av dette her med søstre, litt fascinert og nysgjerrig på hva, hvordan er det egentlig? Og så derfor, helt siden jeg var barn, og også ungdom, ung voksen, voksen, når jeg treffer folk, så pleier jeg ofte å spørre, eller i hvert fall hvis man må sitte ved bord sammen, for eksempel. Så, ja, hvordan, har du noen søster eller bror? Ja, hvordan er det? Og da er det noen som sier at det er det beste i livet mitt. Det er den jeg elsker mest i livet mitt. Mer enn ungene, og mer enn mannen min, mer enn venninnene mine, det er søsteren min. Og så er det de andre som sier, nei, henne har jeg ikke snakket med på 40 år, henne vil jeg aldri se igjen. Jeg håper hun dør. Altså, det er helt vanvittig. Altså, hvordan man får så ekstremt forskjellige forhold til søstrene sine, og at det er så mye at det faktisk kan komme litt sånn hat. Og jeg vet ikke helt hva... Jeg som ikke har søster eller bror, jeg vet ikke hvordan man skulle finne det hat, eller hatet. Hva er det for noe? Så egentlig akkurat det der med søstergreia, det var på en måte en slags forsknings... Egentlig så ville jeg tenke på diktet som en forskningsstasjon, hvor jeg egentlig forsker på et område, eller en metode, eller en teknikk, eller et grep, eller at jeg forsker. Og så med søster så forsker jeg på det med... Ja, det med å ha eller å lage seg en søster, eller og sint på en søster, glad for en søster, ja, og prøvde å samle alle disse her tingene jeg hadde hørt da, folk si om søstrene sine. Kan du lese litt fra søster? Det kan jeg gjøre. Da er det blitt valgt ut noen. Jeg har valgt ut. Ja, det var du som fikk hjemmeleks å finne. Ja, jeg har valgt ut. Jeg tror jeg har valgt ut 5 stykker. Jeg ser på søstrene i smug. Jeg ser dem vasse på grunna. Gå gjennom gresset, klatre i treet. Det ser ut som vanlige jenter. Men det er ikke vanlige jenter. For de er søstre. Og søstre er søstre på sin helt spesielle måte. Beveger seg fra hverandre, mot hverandre, fra hverandre, mot hverandre. Dreier inn og ut av hverandres dekning. Holder i hverandre. Uten å holde fast i det hele tatt. Og det bare sier jeg. Nei, du burde ikke kødde med en søster. For en søster har 1 eller 2 eller hundrevis av søstre. En brandmur av søstre, et festningsverk. Skal du kødde med noen, så burde du heller kødde med et enebarn. Som ikke har andre å rope på enn moren sin. Og mødre har ingenting å stille opp med mot en vegg av søstre. Det finnes bøker som er søstre. Dikt som holder meg i hånden, visker mellom arkene, roper fra badet, løper i trappa. Og så noen sinte søstre da. Søstre er ikke søte, ikke snille, ikke vennlige. Søstre grovhakker hverandre, rasper hverandre opp i råkostsalater, skjærer hverandre i stadig mindre stykker, river fiskeskinnet av hverandre. Flår hverandre rosa, utbeiner hverandre, koker suppe på knokene, for søstre, de salter hverandre ned. Safter hverandre i store kjeler, så dampen står i stua, moser hverandre i stykker, pisker hverandre opp i skum, stopper munnen på hverandre med loff, svir restene svarte, brenner kantene, freser i smør, slik bare søstre kan, slik bare søstre gjør. Da er det kanskje bedre å skaffe seg en lysegrønn undulat i bur, eller en litt stor mønstret pute til sofaen. Jeg har en sint til. Du må for all del ikke bli uvenner med søsteren din, sier moren min og rister på hodet, mens jeg tenker på hammeren, på øksa, på storslegga, hvordan jeg kan gjøre søsteren min til en prikk på papiret, et punktum, hvordan jeg kan skrive henne ut av historien min, adjektiv for adjektiv, til det bare er navnet hennes igjen, og da stryker jeg også det ut, visker det ut, så papiret krøller seg, for jeg har aldri hatt noen søster. Ja, noe sånt. Kjempefint. Takk. Du nevnte dette med at det var en diktene var en
var det forskningsstasjon? Forskningsstasjon? Ja. Jeg opplever det som en forskningsstasjon. Ja, men det har jeg hørt deg si før om lyrikken. Vi har snakket om det før også. Er det der du føler deg mest fri i lyrikken? Ja, absolutt. Det er der alt begynner, egentlig. Så at romanene er ikke kanskje så mye 12 lysår, for det var så mye... Det var så mye jeg måtte finne ut av. Jeg måtte researche så mye. Men med Hus i snøen og Blomsterhandlersken og den dobbelt dyne, da begynner det som dikt. Mm. Og Hus i snøen var nok 6 halvdårlige, halvferdige diktsamlinger som jeg på en måte skrapte sammen og prøvde å skrive en historie rundt, da. Mm. Så. Men jeg skal stille 2 sånne omvendte spørsmål da. Det ene er, hva kan du gjøre i lyrikken som du ikke kan gjøre i prosaen? Jeg kan gjøre alt i diktene, men i prosaen så må jeg ha en fortelling. På en eller annen måte, slik at det er mer arbeid etterpå. Altså med diktene så kan jeg bare se hvor de går, jeg kan følge etter ordene. Jeg vet ikke hvor de skal, men jeg følger etter ordene inn i skogen, inn i gresset, og så ser jeg hvor de ender opp. Jeg har ikke noen idé, jeg har ikke noen plan, jeg bare slipper dem løs. Mens med prosaen, så kan jeg gjøre det til et visst sted. Da må jeg gå inn og finne ut hva er det handler om. Hva er motoren, igangsettende hendelse? Jeg må ha en overbygning, jeg må ha en dramaturgi, jeg må gjøre massevis av håndverk for å få det til på et eller annet vis, og ja, ikke bli alt for kjedelig. Men men hva med prosaen da? Hva kan du gjøre der som du ikke kan gjøre i lyrikken din? Det lurer jeg på. Ja, jeg synes jeg kan være lengre i prosaen. Det var veldig, veldig gøy med den lange 12 lysår. Det var veldig gøy å være så lenge inn i et prosjekt og så lenge inn i en fortelling, for jeg visste ikke hvor jeg skulle der heller. Jeg skrev uten å vite om de kom fram eller ikke kom fram, om hvordan det skulle gå med de forskjellige karakterene. Jeg hadde ikke noen anelse selv, så det var kjempespennende. Jeg gledet meg hver eneste kveld, for jeg startet ofte 10 på kvelden, så skrev jeg til 4. Og den 6-timers økta, den gledet jeg meg til hele dagen, fordi at det ble spennende og se om det skjer noe. Var det lettere denne gangen med prosaen, fordi du visste at det i hvert fall var en, altså, det blir en form for road movie dette her. Du vet at de skal et eller annet sted, og da kan du bare bygge ut fortellingen deretter. Ja, veldig mye lettere enn alle disse bitene jeg vanligvis murer sammen til romaner etterpå. Dette her er mye mer prosa enn det jeg vanligvis gjør da. Når jeg gjør prosa. Før vi vender tilbake helt til 12 lysår, så vil jeg bare dvele litt ved diktbøkene igjen, fordi Støv i skyggen, hunden og jeg er i hvert fall en av mine favoritter, og den har et alvor i seg som skyldes noen en konkret hendelse, 22. juli. Men det var et dikt jeg ville at du skulle lese, fordi i disse mer sjokkartede tidene vi lever i nå, som du var inne på, det er ikke en optimismens 10 år dette her, det er på mange måter en pessimismens tid, så er det et dikt som jeg får i hvert fall enormt mye ut av, og som jeg tenkte vi kunne prate litt om da. Ja, gjerne. Av og til går verden i stykker. Sola fortsetter å skinne. Hunden sitter fortsatt på trappa. Lyset faller annerledes på veien. Det er et annet lys, en annen vei. Veien går til et annet sted, men jeg vet ikke hvor. Forskyvningen er allerede i gang. Bevegelsen har forandret retning. Jeg vet ikke lenger hvor føttene mine skal. Tyngdekraften trekker mot et annet punkt. Jeg vet ikke lenger hvem jeg er. Navnet mitt er blåst bort. Det er kjempefint. Så var det. Takk for at du likte det. Du skriver av at du har noen sånne leilighetsdikt og dikt knyttet til konkrete hendelser. Og jeg vet at den vokste fram det året. Ja. Har du fortalt før? Ja, for jeg hadde en diktsamling som var ferdig i mai-juni. Og så skjedde 22. juli, og da trakk jeg tilbake det manuset.
Fordi at jeg synes det kunne ikke gis ut, de diktene da. Og da, da hentet jeg fram de diktene som kunne passe, og så skrev jeg nye. Mm. Så det var, verden ble forandret. Altså på den dagen så forsøv det seg helt, og da måtte jeg bare finne et annet språk til, som kunne på en eller annen måte ivareta det da. Og samtidig så er det ikke en bok som henviser direkte til noe som helst. Tenkte du at du skrev om alle mulige former for rystelse, sjokk? Var det det som var målet, eller hva tenkte du underveis mens du jobbet med den boka? Ja, det var jo å gå mørket i møte litt, som du sier selv, at den er mye mørkere. Det var den boka jeg hadde, manuset jeg hadde, den var veldig lett og lys. Og jeg tok ut alle de diktene, de lette, morsomme, lyse diktene, de lagde jeg om til en barnediktsamling som heter Håpes og Gåsa, mens da hentet jeg ut de mørke diktene, og så hadde jeg det her, pluss at jeg da skrev en ramme, og det er ingenting som kan peke direkte på 22. juli, men et slags sammenbrudd av en verden da, for dette jeget, som antageligvis er mer et indre sammenbrudd, et ståsted som ramler sammen på et eller annet vis. Så det å miste rekkverket, eller gelendere, vi holder oss litt fast i gelendrene våre, og da plutselig har hun mistet det gelendere hun holder seg fast i, på et eller annet vis da. Du sier hun og ikke jeg. Det var interessant å høre. Ja, det er ikke meg. Nei. Fordi veldig ofte i diktene så er det andre figurer da, ja, som dukker opp. Ja. Ingen av diktene handler om meg. Mm. Men det handler ofte om levende modeller. Mm. Da har jeg tenkt på en person, eller jeg sier ikke hvem da, men jeg har karakterer som i hodet. Noe av prosaen min kan derimot være meg. Men da bruker jeg ikke jeg. Men i 12 lysår så bruker du jeg. Da bruker jeg, men det er ikke meg heller. Nei, hun heter jo Vera da. Ja, hun heter jo Vera. Ja. Men du nevnte tidligere at det var ganske mange fellestrekk. Ja, jeg føler jeg har fått utgangspunktet. Skal man først vekk fra virkelighetslitteraturen, så er det selvfølgelig litt juks å kaste noen ut i verdensrommet, så da vet man jo at det ikke er deg da. Ja. Men hvilke trekk vil du si at hun har som du kjenner deg igjen i? At hun er veldig konkret, at hun forholder seg, altså sånn som du sier, de sansningene, at hun forholder seg til sansningene sine, til kroppen, til stedet, at det er ikke de store ideene, det er liksom det som finnes, som hun er opptatt av. Men også det i starten, at hun vil noe, men ikke vet helt hva. Så det kan jeg også kjenne meg litt igjen i fra min situasjon da, hvor jeg endte som forfatter som altså nødløsning, diktene, nødløsning. Det var veldig mange nødløsninger for å finne ut hva i all verden skal jeg gjøre for noe, eller hva skal jeg drive med. Fikk ikke til det, fikk ikke til det. Og så prøver vi veldig mange forskjellige retninger uten helt å vite, hvem er jeg da i samfunnet? Så det er jo litt henne ståsted også. Nettopp. En annen ting som slår meg, at, altså du nevnte, altså du har bodd i USA, du hadde Tandberg i hjemmet, i salongen. Ja, i salongen. Du har fulgt med på disse oppskytningene, vært fascinert av verdensrommet. Og det er en farsfigur her, som åpenbart ikke er din far. Han er sånn survivalist med hagle og masse mat oppi. Ja. Men romanen vender tilbake til han på sånne merkelige punkter. Plutselig under denne romferden, så er vi på Hardangervidda, og noen kommer med et brev til han. Helt løs revet scene. Men det slår meg, altså, noe av det interessante med science fiction av og til, er at det er ikke bare spekulasjon om en fremtid, det er også et minnearbeid. På hvilken måte er dette et minnearbeid for deg? Det er vel kanskje en bearbeiding av oppveksten med romfart da, og fascinasjonen av det, at det var en veldig viktig del av min barndom, det med romfarten. Og sikkert derfor også jeg synes det er så veldig, veldig gøy med science fiction litteratur,
og science fiction serier, science fiction filmer, at da det er gøy. Jeg kan se dårlige ting og likevel synes det er kjempegøy, lese dårlige ting og synes det er vidunderlig. Bare fordi det er science fiction, og det har en rot i forhold til min oppvekst, tenker jeg. Jeg tipper at det handler litt om det da. At jeg på et eller annet vis trekker fram eller en eller annen rot. Rotsystem. Det er interessant å høre også, for du får boktips her på forlaget, så kom du med en liste med anbefalinger av forskjellige science fiction romaner og noen novellesamlinger. Og der var det lite sånn romopera, Star Wars, den varianten. Det er veldig mye som er sånn hard science fiction, som heter da, som baserer seg på en eller annen mulig tenkt virkelighet. Så ditt hjerte banker mer der, har jeg inntrykk av. Stemmer det? Ja, altså det der litt mer filosofiske, det synes jeg er det som er så gøy med science fiction-sjangeren, fordi at vi kan prøve ut scenarier, og vi kan tenke tanker, og se samfunn som alternative varianter, versjoner. Og egentlig så ser jeg jo det at science fiction handler egentlig mer om samtida. Altså, det som ble skrevet på 70-tallet og 80-tallet og 90-tallet, det handlet om samfunnet da, selv om man hadde vyer om verdensrom og raketter. Og dette her handler om samfunnet nå, selv om det handler om fremtiden. Så at man har med seg, og altså, sånn sett så blir det et blikk på samfunnet, et samfunnskritisk blikk også, på hvordan vi tenker at samfunnet skal bli i forhold til det vi lever nå. Så antageligvis så blir det ikke sånn i det hele tatt, sånn som jeg tror. Men det mitt bilde av fremtiden er veldig forankret i samtiden da. I samfunnet og samfunnets holdninger, samfunnets håp og funderinger. Men det virker som en bok som til tross for den ganske fæle stemningen på dette romskipet til tider. Det er en håpefull bok, er det ikke det? Det er en håpefull bok, og den siste, de kommer jo fram. Det er jo ikke noe big deal, holdt på å si, avsløre det. De kommer fram. Og det er jo en slags forsøk på å skape en ny verden for oss, da. Det er jo, vil jeg si, miljøhåpefullt, kan man si. Etter at de kommer fram, så tenker jeg ofte på disse western-filmene, hvor altså, noen av dem er sånn, folk begynner å skyte og det er masse action med en gang, og så er det de hvor de skal få opp en lov eller noe sånt, så det er 5 minutter, ikke sant? Ja. Og så skal de ut og finne noen, det er 10 minutter. Ja. Og det er litt den følelsen, de skal liksom bygge et en koloni. Ja, det er nybyggere som kommer der med, håper å si, vogna si, og skal prøve å lage seg et samfunn. Prøve å få det til bedre denne gangen, men nybyggene i USA, de gjorde jo så godt de kunne de også, og de fikk jo ikke til noe veldig strålende samfunn, egentlig. Til og med Ole Bull, han dro jo til USA, og så lagde han Oleana, en sånn egen stat, hvor det virkelig var utopi, men den stranda veldig fort. Ja, det gjorde de fleste utopier i USA, kan jeg si. Men det er i hvert fall en veldig, altså en helt unik bok og tilskudd til sjangeren, den der. Takk, jeg er veldig glad for at du sier det da. Og både den og denne her kan dere kjøpe og få signert. Det må jeg få lov til å si. Men før vi avrunder da... Ja, for du hadde valgt ut et par partier som er korte, som kanskje jeg skulle ta nå. Ja, jeg var lurt på det. Det ene var da 265. Ja, den har jeg klar nemlig. Ja, det var den. Og så har jeg en på side 349, 350. Ja, og så er det et kort avsnitt du ikke har hørt om enda, men det kan vi ta etterpå. Ja, ja. Jeg begynner på den 265. Reisedag 4, 23. juni 2037. Tankskipene ventet på oss i parkeringsbanen rundt Mars, 69 dager unna. Det hadde kommet en skygge over oss nå, og det hjalp ikke å ha alle lys på i alle rom. Og det hjalp ikke å sette ned gravitasjonen, det hjalp ikke å sveve. Det var en tyngde der, en vekt som gjorde det tungt å bare puste. Dette sorgskipet, denne uendelig lange natta, dette hulrommet i alle ting. Og døden var en av mannskapet vårt nå.
En i besetningen satt på sengekanten, var der fra vi våknet, passerte oss i sjakten opp og ned mellom etasjene, sto der i fellesrommet, ventet på lageret i laboratoriene, gikk gjennom oss med tunge skritt. Hvordan skulle vi klare å fortsette slik? Vi skulle være her i nesten 52 år, i dette fartøyet. 18.955 dager til. Allerede var det for trangt her, etter bare 4 dager. Og vi hadde begynt å snakke om dvale, og legge Darren i kunstig koma, men han ville ikke. Så hopper jeg til den andre her. Du sa at du ikke husket noe fra før du var 12. Det syntes jeg var rart, for jeg husket masse. Jeg husket leiligheten vi bodde i de første årene i byen. Jeg husket den grønne sofaen og at jeg lærte å gå over stuegulvet. Du spurte meg hvor langt tilbake jeg kunne huske. Du satt med ryggen mot veggen inne hos deg, og jeg lente meg inn mot kroppen din, sank tilbake, og du la armene lett rundt meg, mykt, forsiktig, og sånn satt vi i mørket, slik vi pleide å sitte de kveldene vi var helt alene. Kanskje vi så ut på stjernene, kanskje snakket vi, eller vi snakket ikke. Og jeg sa at jeg husket fødselen min. Du sa at det ikke var mulig å huske sin egen fødsel. Du sa at et spedbarnshjerne ikke er moden nok til å registrere fødselen mentalt. Du sa at jeg hadde en sterk fantasi, at jeg forestilte meg dette, at forestillingen kunne være til forveksling lik et minne. Da sa jeg grusen, at det nok var grusen som var det første jeg kunne huske. Jeg var kanskje bare 1 år, kanskje 1,5, knapt mer, og jeg husket den hvite grusen fra veien og opp til det gule huset til farmor, skinnende hvite småstein og den okegule treveggen. Jeg husket fødselen, følelsen av situasjonen. Jeg husket kroppen min og synet av den gule veggen og den hvite grusen og det grønne gresset, lukten av gresset, grusen og pappa i grusen, pappa på huk, mamma var også der, og farfar, lukten av farfar. Han luktet skarp, brent. Jeg husket ikke hvordan farfar så ut. Jeg husket bare lukten hans og den ekle følelsen. Ja, så var det den siste her. Det er reisedag 202, 7. januar 2038. Jeg fortalte deg aldri at jeg ikke var snill. Jeg sa ikke at jeg hadde vært en dårlig storesøster. Jeg ville ikke at du skulle vite det. Du trengte ikke å vite at jeg av og til hadde lyst til å ta Milla med opp på vidda så langt hun orket å gå, og så gå fra henne. La henne sitte der og ikke finne veien ned. Jeg ville ikke at du skulle vite det om meg. Noen ganger tok jeg meg sammen. En kveld prøvde jeg å lære Milla om solsystemet. Det fortalte jeg deg derimot, og da lo du. Du sa at Milla var heldig som hadde meg, at jeg var snill. Men det var jeg virkelig ikke, for pappa satt der i sofaen like ved og hørte på. Jeg så at han lyttet, merket det på smilet hans. Det var for ham jeg gjorde det. Faren min var for lang til å bli flyvet, sa jeg, og han hadde ikke bra nok syn heller. Det verket i armene å tenke på ham, å snakke om ham. Det gjorde vondt å fortelle om det. Ikke det at det var ille, men det var trist allikevel. En sårflate som ikke ville helt gro. Veldig fine passasjer. Takk. Og grunnen til at jeg ville at du skulle lese dem, de viser jo dette aspektet som man ikke ofte, eller ikke alltid får i denne typen romaner. Da. Familieliv, mellommenneskelige forhold. Det er veldig sterkt fokus på det da. Så tusen takk, Gro. Takk. Kan du bare lese før vi avslutter 529? Ja, takk. Det er helt på slutten der. For du har bursdag snart. Ja. Og vi kommer ikke unna at denne her slutter med en bursdag. Denne romanen. Ja. Jeg blir like forbauset hver gang du begynner å synge Happy Birthday to You. For meg eller for noen av de andre i crewet. Du finner alltid på noe spesielt for disse stundene, en overraskelse, en tomat du har spart kanskje, en usedvanlig vakker flekk av rust, en opplysning om metallers automatiske sammensmeltning ute i det tomme rommet, eller fun facts om meteoritter. For noen år siden, før den siste dvalen min, ga du meg en fortelling om en meteoritt på bursdagen. Du sa at den 58 tonn tunge jernmeteoritten på Grønland var inuitenes hovedkilde til jern i mange hundre år, og grunnlaget for deres jaktvåpen og dermed også deres overlevelse.
Det kunne til og med hende, sa du da, at det var en meteoritt som hadde brakt med seg redusert fosfor til jorda, noe som hadde påbegynt oksideringen til fosfater, som igjen satte i gang prosessen rundt DNA og RNA, som voilà hadde åpnet opp for muligheten til liv på jorda. Meteoritteorien var hverken overraskende eller ny. Jeg hadde hørt den før, mange ganger til og med, og det var ikke noe, noe annet enn en velkjent spekulasjon. Det med inuittene, derimot, det var nytt for meg. Det var en gave jeg satte pris på da, og som jeg fortsatt tenker på. Så Gro, takk for den. Takk. Det er din bursdag til helgen. Du fyller 60, og da har vi en gave til deg. Åh, ja, men det er ikke meningen av det. Nei, men det var ikke meningen av det. Nei, men nå er det sånn at vi snart har bursdag. Så Jon Erik og jeg har vært og funnet noe som vi håper du vil like. Det er ja, først og fremst for et forfatterliv så langt, og for en så stor verdi for, og da snakker jeg for ikke bare meg, men alle som jobber med deg på forlaget, å få snakke med deg, å få lese deg med deg, og få jobbe med deg. Og takk for alle bøkene så langt, og takk til de flere som skal komme. Så da er det en gave her som du kan åpne nå, hvis du vil. Ja, gjerne. Jeg forestiller meg at det er den forsvunne diamant. Og så er det en annen gave som det står om inne i konvolutten. Oi, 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 den venter jeg med. Å, så koselig. Tusen takk. Du, det er ikke meningen det. Det var ikke meningen det. Nei, vi snublet inn i butikken og kjøpte en gave da. Jo, men jeg mener, det var egentlig ikke meningen at det skulle være bursdag, liksom. Ja, vi hadde lyst til å... Det er en forsvunnet diamant. Nei, det er ikke det. Jeg tror ikke det var det, for den er ikke rød. Det er... Åh, så gøy! Oi, det var gøy. Det var kjempegøy. Tusen takk, det var en veldig god idé. Takk skal du ha. Det var en sånn skikkelig nerdegave til meg. Det var kjempefint. Tusen takk. Da har du vært på Outland, kanskje? Ja. Det er nærmest, det er rett der borte. Ja, det er rett der borte. Tusen takk. Så snilt. Og så, det var da for lite. Og så... Jeg blir bestemor i september, inshallah, hvis alt går bra. Og det blir en gutt, hvis alt går bra. Da har vi litt å holde på med her. Det er bra. Tusen takk også. Tusen takk, og takk for at dere som kom. Og takk skal du ha for at du forberedte deg og ordnet og skrev og alt sammen. Kjempehyggelig. Ja, takk skal du ha. Tusen takk. Snille deg. Så koselig. Tusen takk skal du ha, kjære deg.